Hei dit, så det atter her ved en nødvendig parti av Gjerstamål. Og jeg fer en affære, jeg spyrer på Færø. Hva ligger til en Gjerstapål? Du ser så spent ut. Ja, jeg er rettelig spent, tror jeg at jeg har med. Og Johan og med Salm 23, jeg har med Salm 91. Og jeg har årtøkken i 31 ved Johan, og så mener jeg så ikke mamma til, jeg leste det første verset, og i årtøkken 31, etter år lem vel kongs, ta i mor hans sier, ta i navnet til han. Og ta i leser enda kapitlen, og også om hvor skriver årtøkkene, så det Salomon, og om han så kjente henta kongen, og mamma ikke som kongen, eller han brukte et annet navn til sin sjølvan, til han lyste, hvordan mamma som etter Guds hjärsta. Ja, det skal jeg ikke si, men lika mye. Da mamma tåsar vi sin son, og en godsøttende mamma, så tåsar han vi han akkurat som herre. Så hon han som anvender sonen om ta løyve som blir gavan avvokst, og ikke ringan avvokst. Og dette var mer en så stor skikkning for noen år siden jeg var nere i Danmark, og jeg skulle se noen år her ute i Skavlunde. Alt er alltid ikke så løst den samkomman her ute. Ja. Og knappt jeg taler herre til min, taler om årtusen 31. Det gjør ikke affærer i alle kapitlen, men glöm ikke til første verset og vers 2. Kvært skal jeg si vidt til sånn om min? Ja, kvært sånn og lusmunds. Ja, kvært sånn og lyfta min. Så fer henda mamman vid sånn her som hjemme. Arnan fer ut i løyve, og tjøkken og løyve. Først vet jeg, men jeg så det som at det ikke ble. Og så gjerne vet jeg menn som byrjar vi en kone, som donalig. Han sier i vers 12 i enda sånnen, donalige kone, hvor finner henne, menkan mer en perlor en verdt. Og hjersta mannssennere lyter av henne, og vinninger tror det ikke. Og hon gjør honom godt og ikke helt, atlar av det skjønner. Og her så tror jeg versene, det skjer sånn jeg. Det akkurat som du først inne i halvdget av, men til disse mammene som sitter her ved sånn og ser, hun myntar fire i hånden, og et etnerukt liv sammen med en kone, som donalig, ja, som menkan mer verd enn perlor. Og hjärsta mannsene løyt fra henne. Og vinninger tror det ikke. Og kvøyte hun gjør noe godt og ikke helt. Atler av det er skjønner. Da jeg leser enda kapitlen, og jeg omstedler han til mot egna løyv, så sutter jeg fire med en mamma som tog seg av med just at han hatt som hentet mamman tog seg av sånne skjønner. Ofta, selv om mamma var skjøt å si av tingene, så sa jeg av henne, ta jo i kalt om, som Sankre sier, ta må løftsens alvor av et lære, og inne i krossens skole fære ma, kvitt og her litt og vidt, og herren bære. Her lært og vidt, og god at løyta bæra, bærst evangelium at løyta av. Her setningene, det setter seg så fast der i noe med, dette var mamma. Akkurat. Hun gjort seg til 8 ved evangeliet. Her jeg lært etter å lese skoene inn i hjerteinere, og nå skøynta fra hjerteinere inn i mot hjertet. Og det kan ångkant unna sies. Vi nødgav åren
Det som Herren lærer oss og gjør noe til som elsker oss. Og ikke minst det er en mamma som har vært det, og har elsket det, og ber det til aller beste løyvene. Så tog først gjør noe løyve vel bjerga vår, og vel barlasta vår, så at du ikke løy kjipbrott av en. At det er så omøtelig å løyre bort. Ja? Og da jeg skal dvelge løytsende vi etter første som jeg vil si, så synes jeg vidt hvordan løykån er herren. Hun ser til å få åttel og løgn, og henter henne arbeid hovalia. Hun er som skip kjeppmansens, lenka løy ferien etter breie søgnen. Hun får oppfylle løysing og gjør husfalskesøgnen mat og gjenten søgnen setning for dagen. Hun har Jehova for en eka av gjør og fære henne, hun plantar vinkar for det, og hun har vunnet vid hånden søgnen. Og kraft binder hun ser om belte om lentene og gjør armar søgner sterskar. Hun ser at husalt henne er konger vel. Lampa henne sløkner ikke om nottene. Hun rattar ut hendene etter røtjen hun, fingrar henne teka om snaltene. Hun rattar inn neistata håndene, rattar ut armarna mot hinnom fatakka. Hon er ikke ratt om hushøyt, om så kæve er, så alt hus henne er klatt i skarlak. Teppet gjør hun seg funnt løgn, og porspår er klattninger henne. Mever henne er kjenter i bøyporten, og da han sitter sammen i noen eldste landet noen, og så framveges, og så hetta klatt og styrke og høyer, gonger hon vi smøylig innen kommande tog imot. Og du kan lese dette kapitlet litt sjalvår, eller sjalv, og suttsa hetta løyvi i versta liv. Ja, sier onker, det må være strave, men det er onkan til strave jeg elsker. Det gjør verste latt, og velgjørst. Og det tidses mer til, da jeg også mot Badenheim, at det fattades onkan til nek. Selv om det ikke var nek, så var det alltid nok. Akkurat, ja. Og det er det som jeg har holdt tidsi med i samband vi hentan tøyman som jeg har holdt fram i veldig her i det, som vi sitter og tar opp til at være sendt sånne begge i sjønvarpe og i utvarpe, ja. Så jeg vet ikke hva du sier om dette her først. Ja, jeg har bare lust etter der, Paul. Ja. Men jeg mest jo at du var spent på at Ja. komme i gang til det. Ja. Ja. Og du er også inne i oss nere før. Ja, jeg har vært inne i det. Ja. Og ikke som en mamma som Nei. som sender baden så ut av sted, ut i livet, ja. Ja, det er veldig spesielt, da. Og hvis jeg er nå ferdig herfra til Salm 23, så taler jeg en sånn jeg til meg i natt, at jeg leier meg ut, en henting ut av Facebook, og jeg forklarer meg her, hvordan hesten salmen virker inn i livet til en person som flotte borster hiene, og som ikke visste hvordan det var å være borster og like av noen og være kjærre noen. Så det heter å være en tryggvande personer. Og jeg fikk ikke atterhalt. Jeg halte jeg vakte lukken plan 2 og kanskje være en av 2 Arne var livet vi har skrivet det her. Og tog ville nå lese den salmen opp først. Og så øymyndet her hvordan er hesten her personen som er avvitande, at vi avvitande om hvordan er affære igjen, ja. Ja. Men vi får vite at vi kommer her som det er godt. Men hvordan er prosessen affære, ja? Det er faktisk som jeg har prøvet til meg en affær. Ja, det er øyla for. Ja, det er øyla for. Ja. Det er Salmo 23, salmer etter David, Herren er hele møyen, mer fattas stånd. Han leter med litt av grøn og ansjon, han løy med kvult av røtten. Han lukar salmen. Han løy med etter røtten løyen for nansens skuld. Om vi så skal genge i dele deg av skukkans, øttes det ikke ilt. Du er vimmer, kjeppertøyen og stavvertøyen,
tar ukka med, to barra i fyrir mer, bant fyrir ei fortsatt av moina. To salvar hatt mot vi olje, tar en ut av steg på moina. Antjåtan gott og nøye skal fylja mer alla der i livet, skal bygge i hus i herrans alla ræv. Jeg minnes dessa kvinna. Hon var vår antja. Hon åtte 2 skiner og var vi bad med i 3. Ta i med en fjord. Av anlokk. Og hon fikk et lukkelig liv sammen med så innom 3 siden, 18 år, til en giftstein øre mann, som var ekkelig gøy igjen. Og nå det så at færen utan siden tar livet og har det godt. Og færen nye til Danmark i en hast, ta hun ble sjuk, og kom etter, og det var ikke noe å gjøre. Og sendte på etter mer. Og så sier hun vi med beina veien, jeg kom inn i kammeret her til henne. Paul, hvordan det dødt? Og jeg måtte smøyle seg sinter, og han smølte seg øyne sinter etter seg selv. Så hun sier til henne. Så sier jeg, jeg har så ikke prøvd det. Men jeg var ikke en som var ikke. Så han skrev en salm, som vi kunne si vi han. Og endertake akkurat vekkene. Så hva det til å trykke? Det ikke til at du aksepterer det som Gud sier, og i året så innom, om seg som hirar seg her. Det gjør det David. Og hun ble så øyelig spent på det her. Hva sier han? Ja, jeg var jo bare til at du spørste om hvordan det er affære. Han sier jo i 3 og i 4 ørende, om du så skal genge i dele deg skuggans, eller om altså det du som sier det, vet du sjølva. Om så skal genge i dele deg skuggans, øttest ikke ilt. Tøy to vi mer, kjepper tøyn og staver tøyn, tar okka med. Og tøy spurte jeg, ville spørre til, hva det her som ikke ilt Hokk til på ham. Hva det her som ikke ilt Hva sier du til? Jo, ta to sier vi herren, om altså nå, skal genge til alle deg skuggans, du sier at du skulle fære nå. Øttest ikke ilt. Hva det her ikke ilt Tøy, to herre, vi mer, og kjepper tøyn og staver tøyn der råka med. Og så kan du enda vi i sørste versen, som sier, «Ikke utan godt og nøye skal fylke mer, atler det i livet, og jeg skal bygge i huset herrens atler av. Ikke ilt, og ikke utan godt og nøye.» Og han reaktionen, altså, hon var himmelsk. Her hun la så sjuk, og ratte seg opp. Og hadde det hørst hvordan hun prøyser i herren og fire. Hentan siren, han jo vunnet henne i Golgata Kross. Og viser det opprørst. Og jeg sendte henne i antane som pant om arven i himmelen. Ja. Og som innsiktlig til endeløsning at jeg noen norska i stand. Og hon får her som han vil vel. Helt utrolig hva dette ble løst for meg fyrre parten av natt. Tror jeg at ligger ikke tryggven og her. Det David, når David skriver sannsyn, hentan her sannsyn, det vet David ikke, men det må han skrive han, ja, der han kan skal være ringas fire. Hvordan for å være vis her, til han kunne gjøre det som han har gjort til loven, som ikke var så testpillet, at også om. Og så åpenberer Herren det, så intenslige sanger og Israel. Ja, men David, syng hentan sangen, ja. For til sjalvan, du moin, du det utvalgte til det.
at det helt en standande kvart vi kan. Det har gått østligt. Så han hyre tog. Ja. Så ankan annan hyre som han. Nej. Och så David han lyckas upp avsnär. Ja, ordentligt. Alltså är för så det chans att äkna år. Nej. Hade det som giv ju någon. Ja, god kjær. Ja. Och som jag säger kvinnor som du nämner att ta oj Guds år ver låt det upp. Ja. Så gör vi det. Ja. Ljus. Så gör det ljus och det gör enfald om vit. Ja, akkurat. Vi salma. Och det blir sån skiktning alltså glädje som man inte kan förklara. Ja, akkurat. Och så är det löj ofta vi sån år som man till lyser ofta. Knappt så blir det livant, ja. Vänner läster kan blinda det för in i allt. Ja, men du läser du tror inte det, men du følte ikke verden til det, inntil Herren sier, ja, men dette har vi skrivet her, at lese til Tøyen Kjals. Ja. Og knapplega, og i natt så sier Herren, vi med Paul, tera trykk på. Det er at du teker god på år. Er ikke det? Akkurat, jo. Ja. Helt visst. Vi tar alt vi vittnesbord gods, så i første hans er bra 5. Hette jo vittnesbord gods. Han er ujok, sant? Ja. Men det var kjølsam som heter Josef Aura, såleis. Det er unge avmarsinger, altså. Nei. Det er en fantastisk salmer. Ja. Og han man kan nesten si at han høres endamål vi øttest åndskilt. Ja. Altså, fra början og til endan. Alla veien. Ja, alla veien jøktene. Ja, altså, det er kvart vers bedre enn annan. Ja. Det er alt vi fortjent og alt vi myskre og alt vi høttan og nei. Det er ikke Herren er. Ja, det. Ja. Han er jo ikke ferdig i Jøkken Deians del. Nei. Han er ferdig i Jøkken Deiskoggans del. Ja, skogga. Og han er ikke kommet til enn. Nei, ikke enn. Nei, men han kjenner bare Herren så nær. Ja. Og han kjenner jo selv hyra starve, eller kan man kan si. Så han vet hva han hyra for seg. Ja. Og så fer han til myndene av Herren frimæra. Og det er han. Det er han veldig, ja. Og tenk om myndene av David, at han sitter her som hyre for seg noen. Han sier det jo selv, da han kommer inn for Saul kongen, at hvordan han var til seien, om det var leivet av bjøden som lop jo av, så var han her, og han drep begge leivet av bjødene. Og så sier han her at du bare er for meg beint 4 eion fortjent av mine. Det er altså å si midt og i midtelen, og det er ui hæsson heime, er vi omringet av fortjent om. Men det er allikevel ikke her, det er nemokken ikke. Nei. Det er herren ikke åken, hyren er sammen vi åken. Ja. Øysen tog jeg bare den sjokken, ikke vi holdt om det, va? Nei. Det er ante her østskaverens himmelrum. Ja. Det er sånn. Så agengante og kontrollera vår barndeg fra torra sujo. Men Herren er stilla seg mitt. Akkurat som tjänaren kör Lisa, att han för upp på marknaden och det var konkurren i Aram som la i ströje vid Israel. Och han förstod inte att det stämde här i Kongaböken och Kronkaböken. Att varje affär han är bestämma, nu skulle han lägga på Israel och här så nöjsen. Jag så stod det klar att ta emot dem. Akkurat, ja. Och han spurte sina ägna män, hvor njøsnar i okkara middel? Hvor forteller kongen i Israel? Hver for herre og æren i Gjerdan? Og sier han, hatt åpenberar herre profeten. Og han sier det i kongen. Ja, nu måste han satt der. For her var det nu. Og så var det her. Og så var det. Han var det æren. Og til hatt vi okkara gode. Alt æren, så han. Og så det at det stater her utenfor Samaria.
Och nu fer tjänaren upp tulja måttne och han hickar ut. Han ser att så det på omrinkar där fortfarande. Det var inte ger. Han leper in till Elisa och säger till igen att nu lever det jag. Så säger Elisa, Herre, det är han så upp så han ser. Så sa han i mitten. I mitten herren och tarboar. Alltså helt otroligt, ha. Hur ser det han var då? Han säger. Ja. Så visst du läste. Det ska vi finna här. Ja. Jag hade ska läsa ösne. Hur ser Lisa löjer säger sen den herren in i Samaria. Ja. Jag kan läsa här från vers 8 och i är Kongebok 6. Ja. Kongen Aram hei ofri vid Israel. Men tar han rafört sig ved mennsynar og sier, her og her skal jeg tega støvo. Så sendte godsmæren Israels konge på og la sia, væra til fyra komma fram vi her, til her litt aramerer. Og så sendte Israels konger folk her som godsmæren hei sagt honom, og avvære han om, og han væra seg her. Hette hent ikke bare einafer og tverfer. Kongen Aram visste ikke hva han skulle hukse om hetta. Han sendte på etter mannesøyen og spurte til, kunne de ikke si meg hver av okkara til i helte vi Israels konge? Ta svære en av tjeneren hans her, det ikke så herre kongeren. Nei, Elisa, profeteren i Israel, han leter Israels kong vita til som to tåsar i sovekammeret til innom. Han sier, færre feia vita hver han så skal jeg sende menn her og teka han. Ta han så fikk på om at han var dåtan, sendte han hestar og vaknar og står han her. Der kom her om nottene og slå ring om bojen. Ta han og tjener godsmansens tulja morgen etter for ut, sa han at herrer vi hesten og vaknen hei sli ring om bojen. Ta sier tjener hans ravien, å herre, hva skulle vi gjøre? Han sverre, rast ikkje, teir og vi okkon, flere enn teir og vi taimon. Og Elisa ber og sier, Herre, let eie hans herre opp så han ser. Ta let herren opp eie tjenerens, og han sa at fjallet var fullt av eldhesten og eldvaknen rundt om Elisa. Ta et her nå helt i åman mot i hånden, ber Elisa til herren og sier, slå hetta folk vi blindleika. Og han slått her vi blindleika som Elias hei bie. Nå sier Elisa vittar, som Elisa i bie, og nå sier Elisa vittar, hette først i rette veveren eller i rette bøyren. Kom vi med, så skal jeg fylke til mannen og til leite etter. Så får han til Samaria vittarmon, og tar der og kommer inn i Samaria, ber Elisa, Herre, let opp eiet herra, så tar skjutja. Ta let herren opp eiet herra, og tar sjå at han var midt i Samaria. Ta i Israels konger satt der, spurte han Elisa, skal jeg hakka her nier feir? Skal jeg hakka her nier? Han sverre, ikke skal to hakka her nier. Du venner hakka nier teg ut og hersteg vi svøri og boa tunnom. Sett brei og vatten fyrt her så de kunne et og drekke og leta skyene fære atter til herrasøyn. Han leta gjøre ham til større måltøy og der fikk seg eta og drekka. Skyene leta han der fære og der fåre atter til herrasøyn. Etter hetta kom og arameiske rånslokkar ikke inn atter og i Israels land. Ja, det har alltid tanke på. Ja. Det var utrolig hovtakande til man var bad at høyre til lys. Ja. Eller fortalt. Og det skapte i pelten en sånn spenning at kan hatta henta i løyve møgnen her. Og så minnes jeg i samband med etter sørste nevnte Salm 91. Det først og nekka som sema at det bønnen som Moses, at som er tog at skilja. Ja. Tog det stendte nok i her i 95, Salm 95, så. Bønnen etter godsmannen Moses. Da han sier, Herre, to over bostad av okra mann etter mann, og så framvis. Og i 91 sier han dette her,
tann og sitter i løvdens saksta, og bøyr i skoggens alvalda, sier vi Herren. Nu kommer det etter inn etter sammen. Herren skriver, det heter tjenere som skriver. Vi har også lyset til at David skriver i alle salmene. Dette bare når jeg har hørt. Selv om Imes navn kommer for i salmene. Og jeg var ikke til salmer fra Asaf og sine kår og alt det der. Om han så levde sine liv, eller tar gjør det da. Det er vi ikke sier. Men her det Moses. Ja. Og mer damer har også om disse her personene som nevnt her, at du varst om Moses, at Miriam og Aaron funnes til at han tidsja en etiopiska kona, det stender i 4. Mosebok, 3. Mosebok, kapittel 12, alt i et loksvaret. At han funnes Miriam og Aaron et Moses, ja. Og at og tar ilskast om til han tidsjar en etiopiska kona, og det stender her, han heier tidsjar en etiopiska kona, så det var altså ikke noe som var gjørst i landet. Men Herren har det dette som de søtte, og de søtte hos i årene, hever Herren ikke tala vi okkon, anså han hever tala vi Moses. Og det var dette som Herren visste ikke var så, tog av Moses, han måtte sige Miriam og Aaron til, som de skulle sige, fra Herren. Akkurat. Sånn at, ja. Altså, det er så utrolig ramende. Og nu standa teg og halta teg at han også taler vi okkom. Men det var jo ikke noe Moses. Ja. Sånn at, Ja. og tog i fyrre togene stender at ta hver profeteren og gods til folk. Sånn at, beinløys. Og Herren hørte han kom nyer, og han får ut i samfunnshaldet vidt av mån. Og så sier han vet deg, hvordan spør det til at det våga var å teka til årene med å tjene av munnen Moses. Ønsken hjørne som han. Den profeter tekker av middelen, eller tar middelen tekker av. Så taler vi han i dreimon og sjøvnon. Men arves vi tjene av munnen Moses. At jeg taler vi Moses, så akkurat som jeg med over taler vi med han, akkurat som etter oss vi til. Eller etter oss vi anjo, ja. Og knapplig, så Miriam spedalsk. Og at dette vakter Aaron opp, og han sier vi Moses, at du må spia. Du må spille at hun ikke vil spedalsk. Du vil ha sagt det i året dorskap. Ja. Og Moses ber, og Herren sier at hun skjer det at han rønner henne, men hun skulle være utenfor skjer det så det som det var vi øyne som heiver spedalsk. Altså, øyne sterk søva, men da Herren stedfester seg og gjør seg til alt vi en okkara som har honom til, så det akkurat som vi leser her med oss og sier, tann og sitter i løvdens saksta, og bøyr i skoggens alvalda, sier vi Herren, sjálvmøyt, bargmøyn, godmøyn, som løytig av, og hvor tog han bjarga med. Det er utrolig godt. Ja. At at du leter, ikke let som anke, de Herren byer, det sier vi se, vereløykan av, du verger to er omkjørt det av her i løyven. Skammat stod jeg sier det av han, etla, ivast du om man for å gjøre det, at du ikke sverter, du sverter. Og jeg akkurat for det, du sverter i Kristus, at være vartor lika vel som han var vartor til han som menneske gikk og gjør av færgsynen i himmelen. Ja, du sagt likhetene i middelen hesa trutjere. Ja. Middelen David og Elisa og så Moses. Ja, akkurat. At her har alle seg Ja.
det som Herren ger och era. Akkurat. Ja. Och tog det pura trycker. Pura trycker. Och hade det som han inte att vi skulle få fäder. Ja, vi skulle sucha det. Ja. Hur så väldigt han till att välja ockorna. Alltså han sitter i lövde saxta och på skuggas allvalta. Ja. Och han säger vi Herren självmot borg. Ja. Godmod som vill ut ja. Ja, tog han bjärkar mer och större foglamansens. Att det mynta tala. Ja. Undan öjande pest. Vi fjörren så inom skolan här. Under vangen hans har finnet och lov ut. Trofast till hans i kjöltertøyen. Och du ska inte öttast och du ska inte reast. Och så säger han nere i vers 9. Och så kommer efter detta samma principer fram. Tog to herre erst själv mot säger to. Hin högsta hever to görs till bostad. Och till det Herren älskar att vi ger han till åkara bostad. Ja, det är gott. Ha? Ja. Det kommer också till gav och åttan. Vi tryckva, vi gav tacka till. Alltså hade vi bara vita han lunches efter att vi ger han till det som han vi ger att vi han som han ger vi också. Ja, det som han lever för att vara för och ja. Det är alltså det är en löjt vi tar oss om. Ja. Alltså att det är så helt en standande. Och det går att det är så eisen till att det inte bara skriva här vid årorna. Men att det tillförs till några görster. Vi hela andan. Ja, det tog anten han gav tek och så. Han lever alltid till han Rombrand 8 skriver om att så kommer eisen anten faglag och att hjälpa. Så vi vet inte vad vi ska be om som vi gör vera. Säger han. Ja. Jag stäcker öronen vi hade här. Vet det? Nej, jag vet inte. Kvar vet. Anten vet. Du efter vilja Gud ber han för hinon höjlo. Han ber för timon höjlo. Så här. Och Rambrand 8 att säger han tog ju vånen vers 24. Tog ju vånen var vi frälst. Men vån som sagt är ingen vån. Det som man ser. Hur kan han också våna det? Men vånar vi det som vi inte sådär. Så börjar vi talen efter tog. Och till här, och jag kände mig inte höjmårdliga. Tai och brottliga hetta blev så livande. Ja, men anten. Ja, men talsmävren är rymmer. Han vet allt. Lika väl som Kristus som sände, han vet allt. Han är talsmävren så honom. Så kommer det anten veikløk okkar til hjelpa. Tøy vita ikke. Altså, hette personen sjálfur, den gamle, veit ikke. Han er vittlarøy. Du kan ikke blanda den gamla personen og pøy den nødja personen. Nej, akkurat. Tøy at han sier her og noe sted, at gamla människor var krossfäst för honom, säger han, för att synda likam skulle vara ett lunches. Så vi inte skulle långt tjäna syndene. Och synden och synda likam och gamla människor, inte vi hade något att göra. Det är fullkomligt erskilt. Ja. Och det är inte bara erskilt att han har, vi gav det och så det är men god särdigt. Det finns jag vänner, ja. Och ta fick allt en helt era mening här och ta han så säger du vet inte vad vi skulle be om så be jag att vara nej anten självor be för oss vi soffon inte kunde sägas och han och den säkra görstene till han som sände antan Kristus vet vad tror han antan säger det är att vilja Guds ber han för hinnen höjlo. Och så heter verset 3. Allt samverska tar med gåva som älskar god. Tar som heter rai hans är kalla. För en väldigt förlösning som det gamla sett. Utlöst att han glädje att säga. Utlöst att de frälsar hans blå. Han sa som för längt bort och stå. Och så där till. Evangelia. Ja. Det kommer inte bara till dig som var när jötarna Jesus gick i mitten där.
Men det kom til åkere høytningarna som var lengt bort. Ja. Ja. Du sagt en parallellen her, Paul, mittlen, hos anden som veiklag akkurat hjelper, Ja. og så Elisa og Israels kong. Ja. Tøy Israels konger, han er ikke vita, han er bare vita at det er akkurat 4 ganger, Ja. jeg vet ikke hva han får lei på, og sånt. Og her er Elisa faktisk i talsmansens sted. Det er helt en vekker talsmann, Jo, Lisa. jo, helt visst. Helt fantastisk. Og han kommer og sier, kan Ja. Israels kanskje, på samme måte, så kommer eisen anden akkurat veiklag at hjelper. Og han blir 4 okken, og han kommer okken eisen råd. Ja. Ja. Og hämtar horen så kongen i Aram. Jag såg han filmer ta i han ständer här och ska det hacka där nyer. Herre. Nej, anchas du vänner och hacka där nyer som du här teker vi Sverige och Boatin. Sätt mat för det där. Ge dem något äta, där är svensk. Låt oss så färra. Så kom åka till allt. Nej. Det är evangeliet. Ja, akkurat. Ja. Det är det och känskst alltså. Ja. Så gav han var vi hos samma en Ja. som inte visste bättre. Akkurat som själva blev störter av ante her ønskabaren sa. Ja. Og det er så akkurat Guds svær eisne til, altså, heimses nei, kan man säga. Ja. Tøy neien til heimen er til at vi stand ikke for gode. Vi reiste han er herre, han er strengere, men det her, han slipper fram med at her borrer han. Men då, det här vi mövelajkom. Att ta som ett här, att det kommer så öjliga kött. Mövelajkan rötjast. Då kan komma allan höjmen efter en ejablitse. Och tog han på allt detta gåva ut till människor. Och det är läge så sov en natt och i stann såna i början av vägen och sväven till morgon där Annika röpte av mig. Och säger att nu må vi färre, hon skulle till Östelhavnar i Arbetsörendon och jag skulle till Havnar i Sjukroörendon. Och nu sitter vi här. Ja. Och jag bara kära i nyer och det som jag har lagt ut. Och den är kilo utan natten. Ja. Och jag har det så själv att jag tycker i ögonen går fröjler. Alltså ögonen går fröjler och tegnsetting og feiler og staving og jeg skal nå slett ikke at som jeg alltid har sagt ved ankeren som jeg har funnet sted at det kunne ikke gjøre sin var avmerk. Jeg sier, ja, men så blir det ankert liv. Og det er det som jeg alltid erkjenner med. Ja. Det er så kærner ut og så bare et tal, så bare et tal. Alltså det var akkurat som att mot hjärta för att synka. En i med, ja. Att hade kvärt kan stå och bruka det här som är så avfullkomlig i sig själv. Till att lösa en händning som var så grytband och eja fattlande som det gamla satt. Det var så eja fattlande. Så tjack som personer en glädje god i att han har haft det så ringt och kanske haft en lagt något som var så tonken i mitten, men som Herren så ösne rättade ju på och fick till ursligt ur löven som bara han kan få. Helst det verkar. Fantastiskt, jo. Det är helt säkert. Ja. Det är helt säkert visst, ja. Alltså det är inte som kan så iställas vi att eja Herren. Nej. Nej. Det kan det. Herren är hirmoin. Och ösne det här som jag kommer ihåg som ofta också med det är hur ska det nå, hur ska Herren vi moin och ligga med nå en hjärta här som människan. Jag vet av er Herren, jag vet att det är hans rabatt. Men hur ska detta människa komma få det gott här i livet och samma vi Herren och samma vi ockorna och kännas vi den fällskap som vi är knutet till han. Och jag nu Jesus Kristus han att vi färgen, god sonren och god den heliga anden. Alltså hur så verkar det att såcha helt från görande och lycka
upp till himmels. Att det här. Vi snackar om att vi kommer färra på alla hjörna. Och så lojtlig hjörna inte av att universen och himlen och allt det där. Ja. Ja, det är helt visst. Men det är bara ett uttryck och i ägnon fataklag, alltså. Och i sig självon, men i en så väldigt rydgedöme som kommet omanifrån. Jakob säger det, att gav gava och att folkom gav omanifrån. Omanifrån. Og kommer nyer fra fæger ljøsene, som ikke brøyting, etla skiftande skudtja. Og kvøy tog etter vilja så innom fødte han okkom vid sannløksåret. Så vi skulle være frumgravskapning hans. At det stod år. Samme år som sagt om Jesus Kristus. Og i det hevet av vi med ekkelig sterskon inntrykket. Det som skriver stender om okra likan. Det finns en annan herra byggvisar. Ja. Och så helt otrolig en herra. Som säger, vet du, varst du inte för du värst? Varst du inte likant ut? Bostäder har det antans. Huset som god bor i. Och att du inte till en ägne. Du stort käpter. Och till god och i lika med tøynen här. Og jeg trykker vi at god og lika med møgnen entertaket det som Herren sier, han fire med. Sier det bare vi igjen. Det samme som han sier med. Ja. Hvor elsker vi han? Tog han elsker oss først. Samme kærløyde strømmer fra oss som han lette strømmer inn i oss. Ja. Tog kærløyde gods uttalt og gjørst noe vi har andan som given och ner. Ja. Så det är en avhållande kälta som Jesus säger här och Johannes 6. En sista ständer, en stora där i högtiden står Jesus och räppte. Om ankortister kommer jag att må in och dräck. Och så säger han, ur löjvi hansara, ur löjvi tarra som tryckvar med skulle renna strömmar av livande vatten. Ja. Jag säger det alltid. Ja. Detta säger han om antan och det skulle få som tror jag han. För anten var känn av att Jesus känner av de folkkom. Men tar jag en folkkom och var kommande på plats efter i dörrarna att han har låtverk så sände han av Rojo. Ja, nettopp. Ja. Det är Jag huxar sig himmelen och ären och attarna. Vi huxar ofta om hjörna, men huxar sig himmelen. Ja. Och ären och attarna att Jesus välja hjörna. Ja. Ta manglen här i himlen. Ja. Och ären, han kom och gjorde det värsta. Ja. Bötte för synderna och tog och vissar som vi ofta är inne och sätts och har sett vi har så i färsönsa. Och här vi. Ja. Så nu manglar han inte himlen. Nej. God ser allt ären. Ja. Och han ser allt detta fyra sig som nu ska vara. Fullkommen och endaligt. Det är bara så färdligt tanke till att han teker till och med och på i sutra. Ja. Så vi har akkurat lint i till vi har så öliga låga tankar om oss själva. Men han har så avfärdliga stora tankar om oss. Han har så stora tankar om oss att han gav sig själva för oss. Och tog är det bästa vi kunde faktiskt ära han vi. Det är att vi lyta av att han har gått till oss. Han har tidsi mot oss. Fullt och helt. Han har gjort oss till bönngods. Och han älskar oss. Han värar och väljer oss. Alltså att han väger där. Det är inte en sekund av dögt nog för han inte häver. Så det är väl inte iver från enkelt dag också. Helt annan samband. Ja. Och det är det som vi nämnde här ut från Psalm 30. Men att hinna tillfällen som det lyser. Ja. Att det här snurrar sig om man visst inte öttast. Nej. Tror jag vi väljer anka grund här att öttast. Ta och göra sinne vi lade upp. Och som man har lärt upp skriften där för lärsvänja så där. Ja. Så det skilte skriften där alltså. Och det är det som är att
At talsmannen kommet for å ta av Jesus og kunnskjer okken, for å vise skilja skriftene. Og ta kan bli lov for okken, og okker innere mennesker. Og det brøyder alt. Men du varst inn i oss der, Paul, at anden vittnar, ja. Og jeg tenkte bare lykke at lese til etter her. Ja. Han sier her i Rombraun kapitel 8 og i vers 11 at bor nu andi hansara som reiste opp Jesus fra henne og deg i utikkum, så skal han som reiste opp Kristus fra henne og deg gjøre en deilig lik han tykker livant vi andasøyne som utikkum bor. Så standard at han prøver ikke skuld til holde, så hvis livet holdt noen. Til livet holdt noen skulle det dødja, men om tid vi andan og deg gjør likamsens skulle til livet. Og her og ligger til hvordan vi så selv vi heva til her og nå. Ja, passar. Du holdt det hever til vi bære øyeng og tomleika, og deg vissere. Men han sier, men om tid vi andan og deg gjør likamsens skulle livet. Og da mener han vi tøyene her og nå, hver vi vite, og jeg er innere mennesker, hva er det du kjenner? Kjenner du fri, eller kjenner du ofri? Ja? Kjenner du lov, eller deg? Ja. Kjenner du ljøs, eller myskere? Måneden er her. Og egne hold til å bære alt det negative ber dere, men anden, han ber dere alt det himmelske til dere. Og så sier han så mange som vil ha leit av andagods, hese er jo bødnegods, og så er det her som du siterer i, kommer til heson, ja, næsta vers etter. Men jeg kan lese vers 15, at tid finner jo ikke traldans anda, så det atter skulle øttast. Nei, tid finner anda sånne rattarens, eller badna rattarens, og i hånden råpa vid Abba, feira, og Abba er det samme uttrykk som tjokken, da vi sier Babba. Det er øyla størst. Og så sier han, anden sjálfur vittnar vi anda okkara at vi og bøten gods. Vi anda okkara, det har sitt det samme anden, som vittnar vi til anda som kommet i okkon fra honom, at vi og bøten gods. Vi ikke langkur. Vi himmelborgare, vi tar omgang verand sted her, vi søker en kommand til, sånn. Ja. Og ta i hetta byrja i spekle at til i andan, så tar vi spekle anden sannfører. Og han er omgang skomt, altså. Ofta så gjør du feilen der atter og atter som du ikke vil gjøre, som Rambrav Tjei sier, jeg som vil gjøre det gava, Tittlemars Tjastad. Han sier det her i Asjan, og i Rambrav Tjei. Du er veit at du er mer, og i halte møgnen, bøyr ikke godt. Men det er ikke mer. Og i mer, og du er veit at du er mer, i halte møgnen, bøyr ikke godt. Viljan har vi, men at gjøre det gav er ikke ment. Og jeg minnes handan viljan, som ikke var mentor. Ja, akkurat. Og i munnen og løyve. Ja. Og det var nok tolv i løyven om at jeg undreist iver vilje gods og munnen vilje. Jeg vil ikke, jo, jeg vil, men jeg klarer det ikke. Altså. Og løven gjør det, klarer det ikke. Det som løven kravte, det virker motsatt. Jeg fikk bare hova gjøre det. Det kvøy mann hon, det var det satt han brukte jo i Edens havet. Kvøy er vi god nok at det kan man ikke være nækka spesielt godt vi at ete av. Sen om det er godt og ilt, skiljer om det er godt og ilt, ja. Og så tog kona. Og så gav han Adam. Og det er løyen henting, ja. Det var ofte vi inne i oss, ja. Sånn. Og så gjør det god til som du ofte nevnte før, og i lentene, da minnes det. Ja. Jeg bare tenker noe ikke for å ete av tre i lufsens og livet er anvitt, og i sint. Sånn. Ja. Og tog stang til han, det er ute, at han har, at armen er i dara til, ja. Men samtidig, så snakker han, ta seg han om Jesus,
som skulle komma och knusa över armsens. Och det var ju att tecknet som pojkar ju att sonen skulle komma, sonen gott, så är han lika med och lyckor och tack och ass atlan dom, atlan synd, atlan straff. Öjdan för alla. Men så var det här. Ett gåva som vill göra är inte, men ett ytla som inte vill göra är. Jag minns det att jag mig inte vilja. Och lycka väl, så klarar jag det inte. Och så kommer det här. Jerry är nog det som inte vill, så det inte långt som gör det här. Det akkurat det här. Men synden som mer bor, alltså som bor i halten. Ja. Jag hade detta vers i det likla vers. Han skidler mittlen till att vilja och inte klara det. Og så at gjøre det som jeg ikke vil, så det ikke langt som gjør det til, men synes som at det kan bære godt spalta. Han det ikke som kan spalta det i en menneske utan. Nej. Og Hebreerbrevet 4 snakker om det, øysene. Så finner jeg nå til å lage mer at jeg som vil gjøre gåa, at det ikke mer kjastat. Ja, hvordan skulle de hatt det ordnast? Tøy etter hinnon innara menneska møynon, har vi hod lavgods, og nå han inne i at tøy menneskene som bor i mer, og som mot loiva. Men i lim og møynon så ikke lav, så stryger med å lav sinnes møns, og teker med til fenk og til lav sindarinnar, som i lim og møynon Arma menneska møyt. Hvor skal fria meg fra som lika med deg hans. Så det akkurat som han bryter ut i lovsang. God å være takk som og Jesus Kristi, Herre okkara. God å være takk ved Jesus Kristi, Herre okkara. Så tjenlig da sjálvor vi sinnen og lav gods, men vi halten og lav syndarene. Og så fer han i Rombrevet 8, som vi da har vært jo i. Så nå ikke for dømen hver dag som en Kristi Jesu og nå flotter. Tog lav løses an til over Kristi Jesu, løst meg fra lav synderen i dag. Og det var laven ikke ment til. At det hadde nekka helt utroligt at oppleva. Jeg skal enda sjalvor vi tog så steder i Hebreerbrevet 4, akkurat om det skjema, at vi har spalta okkara tendenser, eller hva man kallar det. Det øyla merkelig å oppleva det sjálvor. Det gjør det. Jeg opplevde det sjálvor, da han sier i 4. kapitlet at han sier, let i okkon vers 11 i Hebreerbrevet 4. Han sier, tann og vers 12, tann og komen inn til kvøyl og hans herre hever finnes kvøyl og etter verksøyne, og så god etter søyne. Han hadde det første. At tillegna meg. Lät i okkon tog gjøre okkon avmak fyrir jeg kom inn til det kvøyl, og så anken skal fatla vi samme avlytten som teg og døm om, og det var det i øymarsen, ja. Og ikke svart, ja. Så kommer dette verset. Tog årgods kvass livande og høver kraft, og kvass nekka tvøyere svar, ta fere jøknon, inntil ta kløyver sjal og anta. At det første. Lier og merk, og dømer, hoksaner og ra hjertans. Anken skapninger av kjønner for Arsan Hansara, og alt nært og best for egen Hansara som vi tar vi gjøre. Vi tar at vi nå har ståren hovedspress som ferdig til himmelanar. Jesus sånn godt, så lærte dere halda fast ved jottingene. Ja, akkurat. Akkurat det som vi tar vi inn i det. Jotta det såløy som god sier. Så vi tar ikke hovedspress som ikke kan ha samtjenst, og vi var klokken okkara. Men en som frøsta av de ødlene, samme hos som vi tar utan sin. Det at jeg kom til å videre stå framfor Hasan Neuner,
så vi kunne få en viskon og finne noe til hjelp i rettere tog. Det var det som jeg også om. Ja. Jeg lukker at jeg tror ikke det vers i 1000 kapitlet. Det vi jotting. Det at jeg kan holde og vigelig fast vi jotting vånar okkara. Til han trofaster som gav lyft. Akkurat det. Ja, skal du be oss av Jakob Paul? Ja, herre, takk for at vi da kunne sitte her i det, og vi da givet Anjo største arbeid, til at vi har affære om sånn ekko i skriftene. Men takk for henne nærvær, og takk for henne opptak. Takk for det som her har daglig arbeid, vi tog for eia. At bådskapen fra her skal røkke hjørsten av mennesken. Og herre, hva vi og i hesson land njauta av gauen og i heset hui og alt tås om hvordan ringar hvordan ringar tilstanderen av mange økjen så vita vi til at når det var tilstander ved gauer så igjen at armeren der i Adam og Eva. Det var en øylig måneder som visste seg at han at de var riken ut i Edens hava, og sluttes og streva oss her, og finko siner, og opplevde herre. Bæg at de finko, og at hese siner levde i anskapet, ansvel, og de levde i gask og tøyne. Sau og herre, offre, som lampet talar om, som vi Abel og Kain, og herre, takk for herre, at du kom til okkara, og du visste okkon henta veien av genka, halt fra badni av, vi var vart okkon til hentan det av den store nøye, så vi dirve kunne si det her, og samtale om det, og kunne tala vi det, og entertaka for okkon, det dyre lyfter som tog giv i okkon herre. Og i hesson lov vi a liva etter, inntil du teker okkon heim med dårdna vi er ikke her. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesson parsten av Gjerstamal kom da enda, og vi tror Anja Hansen, som stender for det tekniske, som begge teker opp og eisene redigerer etterna, og Paul Fære, og jeg selv, Anja Adol Jakobsen, vi takker for okkon, for hesfer. Og sending parstar av Gjerstamal er jeg suttja av YouTube-kanalene tja Iktus Sjånvarsp. Så du er velkommen å leite inn her om du har hittet etter omkron omater, etter at du kanskje ikke har sett det før. Og eisene så vil jeg ser sendingene sendt der av Kristelig Kringvarsp, Skjei, som høyrest faktisk om alt landet til åkken. Tusen takk for Jesper.